Dette hendte meg en gang. Jeg var på en slags restaurant sammen med min kjæreste og hennes far, han var sjømann. Fra samme båt kom kokken to og satte seg ned ved vår bord. Og den historien den handler mest om han. Da far og datter begynte å snakke privat, ble jeg sittende som Tors kamerat. Det virket som han ikke tålte å være på land. Og plutselig viste han leven sin og sa: du trenger mer disiplin. Og jeg mislikte sterk hans engasjement. Og Tor sa: Give me